Produktene vi skal snakke om i dag har vært så populære at vi nesten ikke har fått tid til å teste dem selv frem til nå. Så i dag skal vi gå gjennom de kjempepopulære nye AT Miniene fra Blackmagic. Hvis du ikke vet hva dette produktet er for noe, så er det en liten multikamera live-produksjon mixer. Blackmagic har jo en litt større versjon som tar inn masse SDI-innganger og kan gjøre veldig mye forskjellige greier. De har komprimert alt dette ned til en liten mixer. Den har 4 HDMI-innganger, 1 HDMI ut, sånn at du kan se hva du tar opp. Den har en USB-C ut som går inn i PC-en din, som da gjør at PC-en din registrerer denne som et webkamera. Så du vil ikke ha noen problemer med å bruke masse forskjellige kameraer, så lenge det er HDMI og det går inn her, så gjør denne jobben før det går inn på PC-en din. Og det jeg liker veldig godt med den, at det ikke er noe touchscreen og sånne ting, så du kan styre den uten å se på den, og det er ganske kjekt når du er midt i en produksjon. Så vi skal åpne opp og se hva som er inne her. Du følger da selvfølgelig med litt velkomstgreier. Du får da med laderen selvfølgelig. Ta med til utlandet uten at det er noe problem. Og inni her har vi en liten og handy. Ganske kjekk og fin. Tar ikke så mye plass. Så du ser at det er jo veldig enkle knapper. Du trykker på 1, 2, 3, 4 som er forskjellige kameraene. Om du vil gjøre en rett kutt, om det er auto med disse effektene, eller om du vil ha fade to black. Så kan du legge en stillspiller hvis du vil. Du kan ha picture in picture. Og du kan også keye rett inn i denne her. Og så kan du også velge her om lyden skal følge videosignalet ditt, eller om du vil ha lyden rett kun fra et videosignal hele tiden. Så hvis du har koblet en mikrofon til ett kamera, men ønsker å klippe mellom flere kameraer, så bare velger du at lyden skal komme fra dette kameraet, skal ikke følge hvordan du mikser da. Så det er veldig handy. Så det er da AT Mini. Vi skal ta oss og åpne AT Mini Pro også, og sammenligne dem litt grann. Blackmagic kom jo med denne her for ikke så veldig lenge siden, og de har allerede klart å pushe ut veldig mange eksemplarer, som er ganske imponerende. Og jeg tror de skjønner litt grann at streaming nå i disse dager er veldig populært. Skikkelig. Velkommen. Veldig hyggelig. Takk skal du ha. Og hvis du trenger instruksjonsmanual, så er det bare å sånn scanne en QR-kode, så får man en liten sticker, hvis du vil ha det. Den her er litt annerledes. Inn i accessory-boksen. AT Mini. AT Mini Pro. Så man ser med en gang at det er ganske mye som er likt. De er sånn cirka samme størrelse. Ja, de er samme størrelse. Men du ser at det er et par ekstra knapper på denne siden her. Blant annet du har rekord, som gjør at du kan rekorde rett inn på en disk. Du har On Air, som du kan streame rett fra AT Mini Pro. Og da trykker du bare On Air-knappen, så er du i gang med streaming. Så de har bare utnyttet panelet litt mer da. Det som er så fint med denne her, er at den har mulighet til å kjøre multicam view fra HDMI ut, som gjør at du kan ha en skjerm hvor du får alle 4 vinklene dine på samtidig, som er veldig fint. Så vi skal ta og sette opp og så se hvordan det blir. Så her har vi da satt opp AT Mini Pro'en inn i et lite setup som vi har her. Vi har kamera 1, kamera 2, og kamera 3, og kamera 4. Så du har 4 innganger som selvfølgelig HDMI inn, og så har du også da en HDMI ut som kan gå ut til en monitor hvis du vil, og da kan du velge mellom å ha kun en av inngangene. Så du kan trykke her, 1, 2, 3, 4. Du kan ha multiview som du ser alt som foregår, og du får et innblikk i alle vinklene, som er veldig kjekt hvis du kjører alt alene, så nå kan du se om alle kameraene fortsatt tar opp. At de er aktive, det er fokus og alt ser bra ut. Du kan også velge å se det som går ut, altså hvilken av disse her som du har aktive. Det som er veldig kult også med disse er at de kommuniserer på en spesiell måte med Blackmagic-kameraene. Så hvis jeg kjører det kamera her nå, så ser du at det ser on air. Det betyr at dette kameraet er det aktive kameraet som er på.
Som er veldig kjekt for kameraoperatører å vite når de faktisk er på. Fordi da vet de at akkurat nå så skal de ikke sjekke fokus, de skal ikke prøve å finne en ny vinkel, de skal bare være stødig og filme det som skjer. Hvis du ikke er on air og du er fjernet, så kan du egentlig gjøre hva du vil. Og da ser du også at vi har koblet den her til en PC. Så vi har min Facebook-side oppe, og vanligvis for å streame rett ut, så bruker du en eller annen type software, si OBS for eksempel, for å gjøre det mulig å streame rett ut på sosiale medier. Fordi at Minien blir registrert som en webkamera, så fjerner det disse problemene da. Så du trenger ikke en software lenger for å faktisk gå ut. Jeg skal vise deg nå. Så vi går da egentlig på What's on your mind. Og så trykker du live video. Bruker du enten en stream key, pair encoder, men her så trenger vi bare bruke kamera, og da ser du at den registrerer Blackmagic Design. Og så må du også velge da lyd, Blackmagic Design. Sånn da. Ikke sant? Og da er det bare å trykke Go live. Der. Og da er man live på Facebook, hvis man vil. Det er ikke alle som vil, men hvis man vil da. Så, det var live-funksjonen rett fra den her. Supergenialt. Eliminerer masse LED i systemet, som gjør det bare mye enklere å bruke, og alt bare skjer automatisk. Man slipper å tenke på ting. Så ser du her, så har jeg koblet en harddisk til ATmini Pro. Du ser at det lyser grønt her, og det er positivt. Hvis det lyser gult, så er det noe gærent. Nå, hvis jeg trykker på REC, så ser du at den lyser rødt. Ey! Som da betyr at den gjør opptak rett inn på den her. Og da er det da liksom den programviewen som går rett inn her. Og da er det bare å kjøre på. Og dette er veldig fint å ha hvis du ikke har en PC, men du ønsker å gjøre opptak. Og ikke trenger å streame, så kan du gjøre det på denne måten. Det er super genialt faktisk. Ok, så da trykker man bare på record, og så trykker man stopp. That's it. Det er ikke så mye mer å forklare, egentlig. Så, det var egentlig det. Vi kan snakke mye mer om denne her. Vi kommer til å teste den mye fremover. Vi kommer til å gjøre mange livesendinger fra dette studio. Så det er bare å komme forslag med hva dere vil at vi skal ha livesendinger om. Vi skal ha masse foredrag og Q&As og så videre. Så denne kommer til å bli brukt veldig mye hos oss, for å si det sånn. Som sagt så er den veldig populær. Den blir utsolgt fortere enn vi klarer å få den inn. Vi får inn så mange som mulig. Vi har bestilt alle vi kan bestille. Men allikevel så er det faktisk mulig å stille seg i kø. Hvis du bestiller en nå, så havner du i køen for å få den. Som sagt, absolutt supergenial hvis du skal gjøre noe innenfor streaming eller multikameraproduksjoner og så videre. Da er denne absolutt helt perfekt for deg. Så, jeg håper dere har lært noe. Ta gjerne og skriv i kommentarfeltet under hvis det er noe dere lurer på angående dette produktet. Kom gjerne med forslag om dere er noen videoer dere ønsker at vi skal lage. Abonner og ta en titt på alle andre videoer vi har laget før dette her, og så ses vi i neste video.